På mange måter er det ufattelig å tenke på at det er over 8 år siden vi først fikk prøvd oss som konger og dronninger i Crusader Kings 2. En av grunnene til det er nok at utviklet Paradox har sluppet et hav av utvidelsespakker siden sist, med Holy Fury som den siste i rekken, sånn sent som i 2018. En etter en har de lagt til innhold som har gjort Crusader Kings 2 til en helt annen opplevelse enn den man først fikk i 2011, og med Crusader Kings 3 lover Paradox et spill som skal være mye større og mer innholdsrikt enn det forgjengeren var på sin første dag. Men er det nok til å veie for nesten et 10 år med korsfaring og hellig krig? Hei alle sammen, mitt navn er Andreas, og jeg anmelder Crusader Kings 3 for Gamer.no. Spørsmålet blir nesten heller, hvor skal man starte med Crusader Kings 3? For dette er et helt enormt spill som tar for seg de beste 586 årene i middelalderen, fra begynnelsen på vikingtiden og det hellige romerske rikets opprivelse, til korstogene og det bysantinske rikets fall i 1453. Men som alle Crusader Kings-spillere vet, er dette hendelser som ikke nødvendigvis vil finne sted i det hele tatt. For hva i huleste er egentlig Crusader Kings 3? Og hvorfor har jeg brukt hele 136 timer på å anmelde dette føydalske beistet av et spill? Slenger jeg ned med en varm kopp av noen rare greier, og lytter øret, for det skal vi finne ut av sammen akkurat nå. For de helt uerfarne høres det nok rart ut av mesteparten av tiden gå med til å stirre på kart. Og skulle jeg oppsummert hvorfor jeg for noen år siden ble det jeg kaller for kartofil, ville Paradox-spillene hatt skylden. Eller kanskje æren. For med flere tusen timer i disse spillene er karttitting blitt noe dagligdags, og med årene har Paradox-spillene kommet med finere, flottere og mer stilige variasjoner av kartene sine. Det er nemlig på kartet at du får informasjon om hvor imperiene, kongerikene og hertugdømmene befinner seg, hvilke områder som utvikler seg mest, og hvor kristendommen møter islam, åsatru og andre religioner. Forskjellige kartmoduser gir deg informasjon avhengig av hva du har valgt, som gir en oversikt de fleste andre strategispill bare kan drømme om. Like viktig er alle vinduene og menyene spillet byr på, for når alt er sagt og gjort kan man nesten si at Crusader Kings 3 er et spill som foregår utelukkende i menyer. Det er fra menyene at du styrer ditt rike, handler med undersåttene dine, plotter dine fienders død og bestemmer hvilket rike du skal underkaste deg neste gang. Fra menyene skal du finne deg en partner, opprette nye riker og hyre mektige riddere. I forhold til Total War-spillene som frister med sine spektakulære kamper, har det ikke alltid vært like mye kult å se på i Paradox-spillene. Det er her vi kommer til det som gjør Crusader Kings og lignende storstrategispill så unike. De går nemlig i dybden fremfor å fokusere på spenstige visuelle effekter og action. Der Total War av og til har gitt oss et familietre å leke med, lar Crusader Kings deg ikke bare inngå ekteskap med andre familier, men lar deg bli venn og fiende med dem, deres elsker, som også er deres tante, eller avle inn uønskede gener slik at de blir enklere å erobre på et senere tidspunkt. I Crusader Kings 3 inntar du ikke rollen som en general hvis oppdrag er å erobre verden, men du spiller som et individ som, i likhet med alle andre i den verden, må overkomme et utall utfordringer, og, i likhet med den vi lever i, er det ofte enklere å hanskes med disse vanskene hvis man er født med ekstra soldater og tyngre pengesekker. Du kan bli tatt av både pesten og kreft, men de største truslene kommer fra alle de andre såkalte korstogskongene rundt om i verden. Sammen med deg søker nemlig også alle andre til titler, penger og land. Men det morsomme er at det er et nærmere uendelig antall måter å komme seg til toppen på, eller rett over midten. Det er ingen overordnet fortelling eller lineære mål i Crusader Kings. Alt du får er muligheter, og når du har oppfylt visse krav, enda flere muligheter. Crusader Kings 2 har de siste 8 årene vært den nærmeste strategisjangeren har kommet til et sandkasseunivers, og med nye områder, flere religionsmuligheter og et fornyet fokus på utvikling av domenene sine, legger Crusader Kings 3 et flott nytt fundament for fremtiden. Crusader Kings 3 intet mindre enn revolusjonerer brukergrensen sin til sin sist. Befinner du deg nærme bakken, får du tydelig informasjon om byene du hersker over. Kort og godt, ditt domene, eller det fantastiske uttrykket, krongods. Crusader Kings 3 har fremmet byutviklingsaspektet flere ganger, illustrert best ved at man nå mottar tydelig og tilgjengelig informasjon over hvilke byer man råder direkte over. I fredstid vises det hvor mye skatteinntekter man får inn i måneden fra valgte domene, og hvor mange soldater området tilføyer hæren din. I krigstider endrer informasjonen seg noe til å vise hvor godt forsvart byen din er, både ved å vise fortets nivå og hvor stor den iboende garnisonen er. Menyene på sin side er fullstendig endret. Der vinduene i Crusader Kings 2 var små og tettpakket med informasjon og tekst, er de i Crusader Kings 3
store, stilistisk uniforme, og med skrift så stor at du aldri mer kommer til å trenge to lag med briller for å lese dem. Det selvfølgelig en liten overgivelse, men det litt sånn en sammenligning føles. Å gå tilbake til Crusader Kings 2 og Europa Universalis 4 føles nemlig som å holde på med noe litt utdatert, selv om det ting de forrige spillene inneholder som ikke følger med i Crusader Kings 3. Det altså her Crusader Kings 3s kanskje største problem kommer inn. Det føles nemlig ikke like fullstendig og altomspennende som Crusader Kings 2 anno 2020. Crusader Kings 2 har for eksempel religiøse kretser man kan bli med i, og epidemier og pandemier, triggered, som feier over mindre og større deler av verden. Man kan ikke spille som handelsrepublikker eller nomader, ikke krige med Kina, ikke finne og lage kule personlige gjenstander, ikke starte i år 769 som Karl den Store, og mer. Det godt mulig at flere av disse aspektene vil bli lagt til med tiden, men ikke noe lovet, så her gjelder det å smøre seg godt inn med tålmodighet. Samtidig er det tydelig fra start at mye er blitt enten forenklet eller fjernet helt. Noe føles helt ok å bli kvitt, som mindre viktige titler man kunne dele ut til vasallene sine for å samle likes og motvirke opprør, mens andre ting plager meg en god del. En av disse tingene er mangel på kartmoduser. Hvis vi generøse kan vi konkludere at Crusader Kings 3 tilbyr omtrent 13 forskjellige måter å se verden på, blant annet et religiøst, et dynastisk og et kulturelt kart. I likhet med fjorårets Imperator Rome velger også Crusader Kings 3 å benytte et dynamisk terreng og politisk kart, hvor terreng og topografi vises når det zoomet helt ned. De forskjellige rikenes politiske farger vises først på et mellomnivå, og sist, men kanskje aller kulest, blir verden omgjort til et vakkert papirkart som gir god oversikt over middelalderens, ja, ofte forferdelige sans for enhetlige fargemønster og intuitive grenser. Kampanjekartet i Crusader Kings 3 er sannsynligvis det vakreste i Paradox historie, hvor deilige bølger møter lyse strender som snart går over i et frodig landskap av trær, elver og fjell. Byene er også modellert flott, med viktige historiske byggverk til stedværende både på kartet, men også i byggemenyen med tilhørende bivirkninger på området. Jeg skulle likevel ønske å se handel foregå på kartet, og at terrenget endret seg ettersom du bygget ut byene dine igjen. I tillegg ble skuffelsen stor da jeg førte blikket bort til kartmenyen, og ble gjort oppmerksom på at man ikke lenger har mulighet til å velge mellom et politisk eller et terrenkart, noe som er mulig i alle andre Paradox-spill, til og med Imperator Rome, hvor sistnevnte har et slikt dynamisk system som i Crusader Kings 3. Jeg kunne heller ikke velge et kart over diplomati, et kart over en herskers øverste vasaller, eller hvor godt eller dårlig folk likte meg. Spesielt dette med å ikke kunne velge selv om man ville fokusere på et politisk kart til enhver tid, er noe jeg fortsatt savner. Til tross for at noen kartmoduser ikke var tilgjengelige ved første øyekast, har Paradox klart å inkludere noen av de manglende modusene ved å legge dem inn i spillet på en mer organisk måte. Hvis du for eksempel er en hertug eller konge i et større imperium, vil du på kartets mellomnivå se rikets inndeling av vasaller og ikke riket selv. Klikker du på et fremmed rikets bannerikon, dukker alle undersåttenes ikoner også opp, og klikker du så på en av disse, forsvinner for rikets farge, og det blir delt videre inn i undersåttenes farger. Dette er et flott dynamisk system som vitner om hvor langt Paradox har kommet, hva tilgjengelighet og smart design gjelder, men jeg skulle likevel ønske at jeg hadde mulighet til å velge på måfå hva det var jeg så på. Det samme gjelder det lille verdenskartet nede i hjørnet, som jeg aldri trodde jeg skulle savne før det var borte. Rip in peace, kjære mini-verdenskart. Jeg tenkte aldri på hvor mye jeg klikket på deg før nå. Det er også noe ved Crusader Kings 3s estetikk som ikke føles like unikt som det i Crusader Kings 2. Det er et unektelig stilig brukergrensesnitt, hvor mørke bakgrunner elegant glir over i hverandre og huser alskens lett tilgjengelig informasjon, samtidig som de nye tooltips-menyene gjør at man kan få mye info så lenge man ønsker det. Men i moderniseringsprosessen har man så langt mistet noe av det som gjorde det visuelt unikt å spille som viking, kristen konge eller herske i islams hus. Borte er de stilige tremenyene som viste seg frem mens man samlet Norge som Harald Hårfagre. Men fy søder så uendelig mye mer det flotte håret hans popper ut av skjermen i Crusader Kings 3, lik en blond Tarzan som plynder sine fiender og krever medhustruer for ikke å støte gudene. Crusader Kings 3s nye figursystem er som skapt for, ja, Crusader Kings, og fremstår som både vakrere, mer innlevende og mer dynamisk enn portrettene vi kjenner fra både Crusader Kings 2 og Imperator Rome. Her har likevel Paradox mistet en sjanse de forhåpentligvis kommer til å hive seg på senere, nemlig et system for klær og gjenstander som har innflytelse på spillet. Et lignende system finnes allerede i Crusader Kings 2, men alt som er overført til Crusader Kings 3 er en garderobe med klær fra hele den kjente verden som kan bli brukt med en gang. Det er noe rart over det, og for min del trekker det noe av rollespillopplevelsen vekk at alt er tilgjengelig fra start, samtidig som de ikke kommer med noen følger for spillets gang hva det er man har på seg. Noe av det aller beste med Paradox-spillene er lydsporet, og på en eller annen måte klarer komponist Andreas Waldertoft og andre, og år etter år og titel etter titel, skape musikk som brenner seg inn i hjernen på aller beste måte.
Ingen andre, utenom kanskje Harry Grayson Williams fra Kingdom of Heaven, har klart å skape et lydspor som så til de grader fanger essensen i middelalderens nyanser og diverse aspekter. Fra nordiske fjorder, engelske skoger og toskanske kvelder til marsjerende, korsfarende og beleirende krigere, fanget Crusader Kings 2s lydspor dem alle. Crusader Kings 3 behandler lyd og musikk på en veldig ulik måte. Nå er det lydeffektene som står i sentrum, og musikken har satt seg i baksettet. Zoomer du helt ned på kartet, høres det rike lyder av byer som utvikler seg, ringende kirkeklokker og på visse steder levende skoger. Musikken er blitt mer anonym, selv om en spesielt fin gregoriansk sang skiller seg ut, og kommer mest frem under spesielle hendelser. Går du til krig, fyres det av en salve krigsmusikk, og det samme gjelder om du deltar i korstog, ber gjester hjem til fest, eller støter på spesielt stressende situasjoner. Som oftest varer ikke disse i mer enn rundt et halvt minutt, så mye musikk blir det likevel ikke. Litt rart er det også at selv om spillet fokuserer på det kontekstuelle, mangler det individuelle lyder for de diverse menyene. I Crusader Kings 2 hørte du passende bakgrunnslyd avhengig av hvilke menyer du åpnet, og lette du rundt i krigsmenyen hørte du klingende sverd og en bankende hammer, som for meg gjorde mye for innlevelsen. Det skal likevel sies at lydspor aldri er dårlig, tvert imot er det mye bra her, men for en som er vant med og som elsker det klassiske og tradisjonelle lydsporet man kan nynne og kose seg til, er dette et steg vekk fra noe av det jeg liker aller best med Crusader Kings-spillene. Savnet etter Intaberna-sangen er spesielt stor. Jeg har allerede sagt mye om hvor stor Crusader Kings-sandkassen er, helt uten å nevne figurenes personligheter og utviklingssystem. Alle individene i Crusader Kings 3 har nemlig helt egne personligheter som blir formet av en blanding av arv og miljø, og ofte fordi de egne figurer og arvinger personlighetstrekk man helst skulle vært foruten. De fleste personlighetstrekk, som å være modig, lat eller glad i å feste eller ligge med folk, oppstår med liv og lære og er med andre ord ikke noe som automatisk arves fra en generasjon til en annen. Noen håndfull spesielle trekk er imidlertid arvelige, og er enten særlig ønskelige eller noe man absolutt ikke vil ha mer av. Eksempler på slike såkalt arvelige traits er det å være intelligent, smart, sterk, svak og dum. Sammen med slike personlighetstrekk kan vi leke oss med Crusader Kings 3s dynastitrekk, som er trekk bare medlemmer av dynastiet har tilgang til. Det vil si, alle dynastier i spillet kan låse opp disse aspektene, men her gjelder det å velge og vrake. For dynastitrekkene krever at du har samlet opp nok omdømme for dynastiet ditt, og det kan ta rimelig lang tid. Dynastitrekkene kan hjelpe deg med ditt generelle omdømme, sannsynligheten for at andre vil gifte seg med medlemmer av familien din, og gi deg større sjanse for at positive arvelige trekk faktisk går i arv. Det ender ikke der. Tungt inspirert av Crusader Kings 2s Way of Life-utvidelse bygger Crusader Kings 3 på alle måtene du kan utvikle figurene dine på. I det hele tatt minner livsstilssystemet nå en del om nivåsystemet i Skyrim, for her velger du nemlig først hva du vil fokusere på, være det kriging eller styring, for så å velge et hovedområde innenfor det valgte området. Der igjen må du bestemme deg for hva du vil bruke erfaringspoengene dine på. For hvert område, for eksempel intrigelivsstilen, byr på tre ulike grener som tilbyr deg forbedringsmuligheter innenfor ett av hovedområdene. Livsstilssystemet er ikke bare bedre enn det noenlunde tilfeldige systemet i forgjengeren, men også mer oversiktlig og rikt. Om du ønsker å bli en som kan litt av hvert, være det fekting og diplomati, eller en som fokuserer alt man har på å bli verdens beste sjarmør, men som også har en haug med likeskapet, er valget ditt. Blant annet derfor er Crusader Kings 3 så morsomt og vanskelig å legge fra seg. Teknologisystemet, som sist gang var bundet til individuelle byer, er nå byttet ut med kulturelt bundede fremskritt. Hver kultur har et kulturoverhode som får lov til å velge ut hvilken kulturell fascinasjon man fokuserer på. Hvor utviklede byene dine er, samt andre faktorer som overhodets læringsferdigheter, har mye å si for hvor kjapt fremskrittene låses opp. Jeg digger dette systemet fordi det sier så mye om hvor godt du har jobbet for å fremme din kultur, på samme måte som ditt dynastis omdømme forteller mye om hvor god du har vært til å tenke langsiktig og spre dine røtter i alle vindens retninger. Crusader Kings 2 slet med å av og til være noe slitsomme å ha å gjøre med. Kriging medførte ofte at du måtte reise soldatene dine fra dine undersåtte områder, slik at man gjerne brukte en god stund på ikke bare samle dem, men å unngå å ikke støte på fiendtlige hærer som slukte opp dine uforberedte soldater. Du kunne alltid hyre dine egne personlige soldater også, såkalt retinues, men det var noe komplisert å finne ut av hvor gode soldatene dine var i forhold til andres.
Crusader Kings 3 tar dette systemet og skyter det frem til 2020. Aldri mer er du nødt til å reise flere titalls små arméer før du samler den sammen, for nå kan du velge å gjøre det helt selv, for ved hjelp av rally points kan du bestemme om du vil reise hele eller bare en liten del av hæren din på ett og samme sted, eller på mange forskjellige. Samtidig trenger du ikke lenger reise flåten dine, for soldatene finner nå vei over havet på egen hånd. I begynnelsen føltes det litt ut som en forenkling å fjerne noe som i utgangspunktet ga mer dybde til krigsopplevelsen, og jeg er sikker på at man kunne ha gjort det samme med flåter som med infanteriet. Likevel savner jeg ikke flåtene spesielt, og jeg liker at man må betale penger og bruke ekstra tid på å gå til havs, som på mange måter forsøker å simulere byggingen av en flåte. Nytt er det også at man kan hyre såkalte Men at Arms, profesjonelle soldater som er mye bedre enn vanlige levies, altså bønder, lokale herrer og lignende, som har blitt tvunget til å kjempe for det. Men hvordan vet jeg at Men at Arms er bedre enn levies? Jo, fordi Crusader Kings 3 er god til å fortelle meg nøyaktig hvorfor. Inne i militærmenyen får jeg nemlig informasjon om hvor sterke angreps- og forsvarsevnene til hver type soldat er, være det bueskyttere eller tungt utrustede riddere. De fleste enheter er også spesielt gode og dårlige i utvalgte terrengtyper, og som i stein, saks, papir er visse typer soldater sterke og svake mot andre. I tillegg kan du nå hyre riddere, spesielt gode heltelignende enheter som hever kvaliteten på hele hæren din. Kvalitet er viktig å gå fra dårlig til elitekvalitet, og hvor høy kvaliteten er har mye å si for om du vinner kampene du utkjemper. Enkel og god oversikt over hvilke bonuser eller negative konsekvenser du vil motta i en kamp fås også før og under slaget finner sted. Alt i alt er Crusader Kings 3s krigssystemer stort forbedret siden sist gang. Det er så utrolig mye mer jeg skulle sagt om Crusader Kings 3. Fortellinger om det jeg banet meg i vei fra gresk hertug til romersk keiser, fra en katolsk konge i Spania til korsfare dronning i Jerusalem, og fra seljukisk undersått til kurdisk sultan i Mesopotamia. Crusader Kings 3 fører med seg en rekke forbedringer og forenklinger man bare kunne drømme om i forgjengeren. Spillere som kommer direkte fra Crusader Kings 2 vil også oppleve at en del aspekter ved nevnte spill ikke har blitt overført til det nye. Oppgradering og modernisering har ført til en slags strømlining av systemer, og jeg håper blant annet vi får flere valgmuligheter hva kartmoduser angår i oppdateringene som uten tvil allerede er på planleggingsstadiet. Visse estetiske aspekter har også måttet vike for å skape et uniformt og oversiktlig nytt brukergrensesnitt, men kanskje kan dette også få et antidsløft senere. Man kan bare håpe å spekulere. Aller mest er jeg skuffet over lyddesignet, som ikke leverer et like vakkert og uforglemmelig lydspor som serien er kjent for, og som mangler lydeffekter avhengig av hvilke menyer man leter rundt i. At hendelsesmusikken, som er fin, ofte blir avbrutt av andre hendelser, eller bare også spilles av i noen sekunder før den fader vekk, er heller ikke helt optimalt. Til tross for disse punktene er Crusader Kings 3 et enormt og fantastisk spill som forbedrer på nært sagt alle aspektene det har arvet fra sin legendariske storsøster. Det visuelle er mer til stede enn noen gang, og lar oss leve oss inn i en kompleks middelalderverden, hvor alle handlinger får sette og usette konsekvenser. Et fornyet fokus på utvikling av byer og kulturelle innovasjoner gjør langtidstenkning viktig, og et helt nytt system for å egentilpasse figurene dine tvinger deg til å tenke på hva du trenger nå, samtidig som fremtiden aldri er langt unna. Kanskje har du satt opp et fantastisk spindelvev av giftermål og allianser, før du plutselig dør og riket ditt blir splittet opp i et hav av hertugdømmer. Få spill er så innviklede og engasjerende som Crusader Kings 2, og det er skikkelig godt å se at Crusader Kings 3 har tatt opp arven etter sin forgjenger, og løper så raskt det kan med stafettpinnen holdt nært sitt bryst. Det blir også spennende å se hva moddere får til med spillets nye systemer. Jeg har allerede lagt 136 timer med Crusader Kings 3 bak meg, og er utrolig spent på hva fremtiden vil bringe. For alle som har ventet i spenning er det bare å glede seg, for selv om visse mekanismer savner sterkt, leverer Paradox en kraftpakke av et strategispill som forhåpentligvis bare kan gå én vei. Fra konge til keiser.